Lundbakken Mekaniske leverer i dag stålkonstruksjoner, tropper, rekkverk, alt mulig rart, kan en si. Og leverer anbudsbasert som regel til større entreprenører som Skanska, Veidekke, AF-gruppen og de store firmaene i Norge. Lundbakken startet 23. januar 1957, så min bestefar startet i Samvirkelagskjelleren. Og der laget han traktortilhengere og meieriutstyr. Etter kort så utviklet det seg til å bli en leverandør til stålkonstruksjoner og mer spesielle prosjekt. Men allerede året etterpå så startet de produksjon til ferister, og som har vært en viktig del til vår omsetning. I dag leverer oss fortsatt spesielle stålkonstruksjoner. Vi leverer til de mest krevende kundene på markedet. Og det vil jo da si at vi må ha sertifiseringer og godkjenninger som er på det ypperste nivået i Norge. Og det har oss. Vi leverer jo en del som er relativt standard, men også en stor del av produksjonen vår er å levere mer spesielle stålkonstruksjoner som ikke er hyllevare, da. Jeg kan jo nevne en del prosjekt der. Utøya-kaja, for eksempel. Vi har levert mye syrefast spesielle konstruksjoner som neppe vil levere mer i den grad. Det er kajelement, spesielle takoverbygg, rekkverk, ladepåler, alt i syrefast stål. Jeg kan nevne Munch-museet, der vi har levert mye rømningstrapper, over 100 tonn med stål, krevende kunder og sluttbrukere. Kan jeg trekke fram Hamang Trafo, som kanskje er vår mest krevende jobb når det gjelder spekk noensinne. Det er gentrien som tar inn strømledningen inn på anlegget, er oss som har levert inne der. En del til fordelen med at det er spesialkonstruksjon å levere, gjør jo at hverdagen til både oss på kontor og dem inne på verste har en variert, innholdsrik arbeidsdag. Det vil jo da si at vi finner opp hjulet hver dag, men vi er på mange måter veldig gode til det. Da. Oss er en variert sammensatt gjeng her på Lundbakken. Det er fire forskjellige nasjonaliteter hos oss. En tysker, en syrer og en ukrainer, og resten relativt norske. Vi har levert veldig mye spesielle, varierte oppdrag gjennom året. Både på fastlandet, så vel som offshore og til andre land. Da.